Takk for det, president. Jeg ble direkte oppfordret av komiteens leder om å kommentere noen av de problemstillingene han reiste. I mitt hovedinnlegg så la jeg vekt på det som er tema i dag, nemlig Riksrevisjonens konkrete punkter og kritikk. Når det gjelder de punktene som representanten Kolmar tok opp, kollektiv søksmål, så var jo noe av begrunnelsen for at man ikke fjernet den muligheten, var jo både fordi at det var en ordning som knapt var brukt, og i tillegg så er det også en prinsipiell side ved at man kan gå til sak på vegne av noen, når man selv ikke ønsker eller ønsker at det skal gjøres. Så det handler både om at det ikke var brukt, og at det en prinsipiell side ved hele ordningen. Når det gjelder midlertidige ansettelser, så har det vært viktig for regjeringen å senke terskelen inn til arbeidslivet, gjør det enklere for de som står utenfor å komme inn. Og det er også bakgrunnen for at vi forenklet eller gjorde det lettere å ansette midlertidig. Det vi nå ser er at 30% av de som ansettes midlertidig, de kommer fra arbeidsledighet eller fra studier. 50% av dem får fast jobb etter et år. 60% av dem får fast jobb etter 21 måneder. Og så er vi opptatt av å følge med på utviklingen der også, fordi vi er også, som resten av Stortinget, opptatt av at faste ansettelser skal være hovedregelen. Men foreløpig så ser det ut som at dette har vært en nyttig springbrett inn i arbeidslivet for de som står utenfor. Og så gjorde jo også Stortinget noen innstramninger i andre enden for å stramme inn på eller unngå misbruk. Så vil jeg bare si til slutt, trepartssamarbeidet er helt sentralt. Det er en viktig del av den norske modellen, og det er helt avgjørende i arbeidet mot arbeidslivskriminalitet. Jeg for min del er opptatt av å ha et godt samarbeid med partene i dette arbeidet, og har også nedsatt flere arbeidsgrupper og tatt initiativ også overfor partene innenfor områder som også er viktig i bekjempelsen av arbeidslivskriminalitet. Problemstillingen rundt innleie er et av de temaene som jeg nå har invitert partene til å være med for å se om vi kan gjøre noen avgrensninger der som gjør at vi unngår de uheldige sidene ved innleie. Takk, president.